klappet hans kom til Mumidal i en eske stor og kolossal. Godt humør tross reise lang, i stor ballong og båt så trang. Klikk på alt med veldig fart, så finner du ham sikkert snart. Mamma liker å bake sukkerbrød og jordbærkake. Noen elsker varme vafler, andre spiser sko med gafler. En nappetass vil heller ha en sko for å bli snill og glad. Yippee!
I salongen hersker fred og ro. Nappetassen vekk, mon tro? Hemulen i sin gyngestol leser bok om kaprifol. Snusmumrikken røyker pipe. Det dumt, kan du begripe. Nappetassen kommet bort. Nappetassen kommet bort. Man liten, skjer det fort. Lille My hun en skøyer. Alt hun gjør å bli gøyer. Snorkfrøken, hun pynter seg. Merker ikke all stå hei. Thank you.
Sniff hopper høyt ved husets dør. Klikk, så ser du hva han gjør. Mumitrollets rom er flott. Mumipappa har malt det blått. I hylla er det godt med plass. Finner du en nappetass? Thank you.
På verandaen er det fest. Finner du en usynlig gjest? Her drikker Philip Janka te og prater tull og tøys for tre. Nappetassen er jo frekk. Plutselig så er han vekk. Midt på gulvet, stor og fin, står en merkelig maskin. Hvis du trykker riktig knapp, skriver den en liten lapp. Kanskje kan man tassen finne i maskinen langt der inne. Ah!
Okay, James. I mumihusets hemmelige sted har visst nok tassen kommet ned. Her sitter Stinky, sur og vill. Han vil jo vinne dagens spill. Stinky benytter juks og sprell. Prøver å vinne med et smell.
I badehuset er det hygge, ovn og bord og badebrygge. Når så nappetassen dukker opp, sier hjemmeleken stopp. Nå vil han reise hjem igjen. Si nå morna til vår venn. Thank you.